nydelig. Da er han. Bare to steder igjen nå. Rapporten nevnte noe om et rødt hus og metalldør vendt mot havet. Den luken passer ikke inn.
Det her. Jeg må ødelegge alt. Der kaien. Tyskerne oppbevarer tungtvannet der. Hast du was gesehen? Werde ich jetzt verrückt? Thank you.
Hjelp meg!